Nydelig god plass her, altså. Han har fallbrev. Ja, men det regner jeg med du klemmer meg. Måler vi den? Ser vi om det har noe med... Du har vært lenge ute, du. Antall måneder I Norge. Brevik Elektro har sine aner tilbake til før krigen. Etablert I Langesund og drevet frem av to enda ikke helt rustne herrer, Roald og Leif. Mange navn har det vært. Brødre Netland, AC Elektro, Nasjonal Elektro, Musta Elektro Ice, Telemark Industriutvikling, Telemark Elektro, Brevik-gruppen, Røkke, da Aki Yard, som jo STX Europe, altså STX Norway Elektro Brevik Ice, STX Norway Elektro. Ja, nå heter vi STX Norway Elektro Brevik AS. Ja. Så det ikke så helt enkelt å si når vi sitter I telefonen. Da. Så jeg hadde sånn, til å begynne med så hadde vi rett og slett en... Jeg husker så dårlig, så jeg måtte den gangen ha det skrevet foran meg. Og det hjalp en del da. Men nå tror jeg det sitter. Så håper det tar litt tid før vi får nytt navn igjen da. Ekteparet har drevet frem mange store prosjekter. Ja, vi har I hvert fall hengt sammen I veldig mange år da, helt fra faktisk 76. Roald ville gjerne utdype enda mer, men vi kuttet den evindelige lange forklaringen hans. Ja, Roald prater mye. Og så endte vi opp I dagens situasjon med Kim Lid som sjef. Kim har jo egentlig, han har jo, ja, jeg vet ikke. Men da skal vi vel ta en titt på gutta til Kim. Først ut, Maritim. Båten døpes og klar for tur. Og vi rigget oss til for å filme det stolte øyeblikket. Men hvorfor gikk den bare baklengs da, dro? De har fasevent. De har koblet feil fase på motorene, så de går bare gærne veien. De har ikke snøring på hva de driver med. Jeg synes det prestasjonen til å bli ferdig hver gang. Det kanskje derfor de blir sist også. Sist ferdig. Det siste vi ser en elektriker som løper på land. Vi skrur like så godt klokka tilbake til september 2009 og ser litt på det hele fra starten. Velkommen alle sammen til kickoff, bygg 67. Det jo vår stolthet, det jo vårt første Aker-design. Nå det spesielt å kalle det Aker-design kanskje, men det siden vi nå STX. Men vi ser jo veldig frem til det bygget her. Jeg må si at det sånn sommerfugl her I maven I forhold til det nye bygget. Vi har hatt det hele tiden, og Leif har vært kanskje den som har store forventninger på det fra dag 1, og sagt at det skal vi klare. Sjefene, vet du. Så her det Ståle som hovedformann på 67. Hei, nå har Ståle fått en ny titel. Det du vet hvordan det I systemet. Dritt flytter oppover. Så da han hovedformann. Kim glad I titler, så det må være Kim. Vi hadde en gammel kar her nede som het Bjarne, og da sa jeg bestandet til han og hadde en dårlig dag. Dritt flytter oppover, sa jeg til han. Da sa han, lyn slår ned. Jeg har vært her på verftet siden 97, så det har blitt en del år. Værste feilen jeg har gjort, ja, det må jo være når jeg knakk noen motorbrett I en motor her på en av de tidligere båtene. Det var jo alvorlige greier. Det da en død mann. En død mann, ja. Ja. Det har vi snakket med etter Tora. Ja. Nå skal vise hvis maskinisten... faller om at han kan stille alarmen. Hvis han faller om? Ja, jeg hater det der med TV. Det har aldri vært min ting. Musikk
er vi gangen fra propulsion og foran til sementrommet. Her går da alle påbekoblene bakover. Totalt så ligger vi på en 125 000 meter. Da er litt over 90 000 av de jeg trekker i Romania. Da er jeg klar for å overlate ordet til deg. Det helt sikkert. Ja. Hvordan å se deg? Hvordan jeg stod og jobba. Ja, du jobba. Fikk vi med oss? Fikk vi med oss det? Han stod og jobba. Fikk vi det med oss? Jeg bare sa det da. Det er litt viktig, det er litt viktig at vi fikk akkurat det med oss, at han stod og jobba. Ja, da får vi klem. Ja, da får vi klem. Nei, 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 nei. Ikke noe sånn homoerotisk film, dette her, altså. Da begynner vi bautrøsteren. Bautrøsterommet. Det er det rommet helt ned i bånd, helt foran i båten. Det er der vi har tunneltrøsterne, som gjør at båten kan lettere svinge. Så trekker vi kablene, trekker kabler fra A til B. Nei, det må vel være den gangen. Det så jækla dumt ut. Ja, det smokers. De reikerne har ikke kommet igjen nå. Ok. Ja, jeg heter Bjørn og er bas for innredningen. Jeg har ansvaret for main deck og opp til D-deck. Har alt fra 2 til 10 mann pluss en eller to sveisere. Det er vanskelig for meg å svare, fordi mine, akkurat på mine områder alt er ferdig. Fordi, på grunn av som jeg svarer på distribution. Distribution det er første som starter på forskjellige prøve. Vi forsøkte å få noe fornuftig ut av dette, men det lå langt over vår kompetanse. Litt foran andre områder. Derfor jeg nå er neste ferdig litt noen ting som var like stor på tegningen. Nå vi trekker og rydder den. Mitt språk er vietnamesisk. Du er norsk? Jeg er norsk, ja. Kongen av campingplassen bestemmer alt.
Well, you wake up in the morning. You hear the word. Ja, vi jo en egen rase. Det faste gutta i byen. Her kan vi i hvert fall sitte uten å ha sko på seg på å trekke over stolene. You see the same old thing. Den veldig god. Ain't no food upon a table. There's no fork up in the pan. But you better not complain, boy. You get in trouble with the man. Trekker kabel og stripser og kobler alt som skal på brua. Hvor mange folk er det her? Vi er mellom 5 og 6. Nei, hvorfor begynte jeg? For jeg hadde lyst til å bli bas på brua. Let the midnight special shine a light on me. Let the midnight special shine a ever loving light on me. Yonder come Miss Rosie. How in the world did you know? By the way she wears an apron. Her er Slavomir. Han sitter og kobler tyfonen nå. Han er fra Polen, og han har vært her i sånn cirka 3 år. Eller kanskje litt lenger. Han er jo den beste... Han er vel en av de beste jeg har på brua, med mest erfaring og en sinnssyk arbeidsnivå. Jeg er bas for auxiliary system. Systemet det omfatter alle pumper og startekabinett og vifter og fan coils under dekk. Egentlig er det vanskelig å si, for jeg har egentlig aldri sett den negative siden til Tore sånn spesielt. Ja, den satt, ikke sant? Tore gjorde den det. Gjorde det, bra. Jeg leste fra manus, jeg fikk en lapp av Tore i stad som jeg leste av. Ja, vi har jo et system, men håper vi ror ting i land. Let the midnight special shine a ever loving light on me. Let the midnight special shine a light on me. Let the midnight special shine a light on me. Let the midnight special. What are you for? Not? Ja, vi har gamla göttar i gänget som inte får så mycket möttar som vi kallar det. Så. De får gå på jobb och vara nöjd och titta på vägarna. Avdelingsleder på bygd har hatt å holde på litt på korvetten och lite på Larvik. Hva dette fungerer da? Består en typisk arbeidsdag av? Ja, det vet jeg ikke. Stort sett så kom jeg på jobb om morgenen og ikke får gjort det jeg hadde planlagt å gjøre. Da. Jeg heter Geir Mostad. Jeg er montasjeleder på det prosjektet her borte i Larvik. Min jobb er å sjekke ut og tilrettelegge og prøve å skaffe dokumentasjon og tegninger. Og det er et kjøpesenter som vi har tatt over etter en annen elentreprenør som har gått fra jobben. Det var jo en veldig spesiell sak. Den kom jo da lille julaften 2009.
Men vi tog ju detta med Nelfo centralt och tog det internt och den etiska biten så kom vi ju in på den så det var har varit ett spännande uppdrag. Så Magne och Germosta har gjort en kämpejobb där så långt så nu har de fått kontroll på det. Det är inte så dåligt det efter ett så svårt byggeprojekt som kanske är runt en 30 miljoner. Och så är det kanske 80% som är färdig och så ska de in och ta över och finna ut vad det är så det är lite av en jobb den gängen har gjort alltså. Det kan være det. Det sånn her egen sekt, vet du. Ja, det var noe jeg fant ut jeg skulle ha det skjegget da, vet du. Det egentlig bare dama som hadde lyst til at det skulle gro skjegg, og så når jeg hadde gjort det, så fant jeg ut at det livsgreit kunne være der. Ja, så det en elektrike greie, vet jeg ikke. Si det, si det. Veldig godt miljø, veldig gode kollegaer og veldig gode muligheter for å utvikle seg. Nei, det her holder ikke bukskinnet stramt. Det må være bedre enn som så. Det var jo nesten våre til tre pauser, det her. Vi spiser frokost da, fra 6 til 7, og så det kaffe 9, lunsj 12, og middag... Nei, så kaffe 3, og middag klokka 7. Så det blir noen måltider i løpet av dagen. Vi tøffe, vi som jobber i Nordsjøen. Hvor mange kilo gikk du opp? Mange. Det bra. Det var sikkert et par kilo. Hvorfor sender du deg ikke selv ut i Nordsjøen? Jeg har vurdert det noen ganger, men det er noen hjemme hos meg som har sånn fotlenke på beinet mitt, så... Og de pleier å kalle oss? Kvinnfolk. Jeg tenkte på de som lar seg styre. De er tøffler. Her var det sixpack for bare få måneder siden, og nå er kjæringa lurer på om jeg gravid. Jeg har trimmet to ganger, tror jeg. På 4 år, så jeg vil ikke skryte av den treningsøkten. Jeg jobber på serviceavdelingen, avdeling 1. Det vel ikke uten grunn at vi kaller den avdeling 1. Grunnen til det her er at jeg er avdelingsleder for industri. Ja, nå for tiden så er det Ineo som er den største kunden vår. De driver, har jo 3 fabrikker. En etylenfabrikk, VCM og klorfabrikk. Og der har vi leid ut folk som driver med elektro, vedlikehold og installasjon da, på de 3 fabrikkene. Legger opp strøm og kobler opp alt av utstyr som blir levert for å få de her kjellene opp på. Både lys og stikk og ventilasjon og alt internt med temperatur og styring av vifter og skruer og alt sånt. Hva skal disse kjellene gjøre? De skal varme opp diverse bygg. De her skal vel til Stavanger, til Sola flyplass.
designet elinstallasjon ombord i disse båtene. Så vi lager, vi designet hele, alt fra generatorene der strømmen blir produsert, og helt ut til den minste forbruker. Med, gjennom alle ledd i trafo og helt ned til 24 volt. Så det er komplett elinstallasjon i båtene. Alle system. Så der er masse forskjellige utfordringer. Veldig spennende. Poenget er at vi lager en 3D-modell, altså en modell av hele båten, med, ned til ganske detaljert innvendig. Nettopp med tanke på at vi skal kunne bygge det riktig, og på så kort tid som vi er presset til å bygge. Nei, jeg bruker ikke noen kuleprogrammer, jeg har bare vanlig Excel og SuperOffice. Og en automatiker er faktisk en mer avansert og velutdannet og praktisk elektriker. Følser vi? Det er vi som sørger for at det skjer noe der igjen. At det blir avgitt en effekt, det blir utført et stykke arbeid. De putter bare på noen målegreier og noen sjekkinger og litt styring her og sånn. Det kjedeligste jeg gjør, det er vel Kim skal se det her sikkert, så kommer det å være snill. Jeg beklager, jeg kjenner. Nei, det vet jeg ikke. Det, bare det må vel være Kim David. Nei, jeg synes ikke han er det. Fredrik. Det er Kim David Lee. Nei, det vet jeg ikke. Det må være kongen i dag. Chicago. Come on.